De siste ukene så har vi hørt veldig mye om at koronaviruset kan spre seg eksponentielt i befolkningen og gjøre veldig mange syke på kort tid, og hvorfor det er viktig med sosial distansering for å gjøre denne kurven litt flatere, slik at flest mulig kan få behandling i sykehusene innenfor den kapasiteten som vi har. For noen dager siden så leste jeg en interessant artikkel i amerikanske Washington Post som illustrerte ganske fint hvordan sosial distansering kan fungere i møte med en epidemi. Jeg har linket til artikkelen under, og du kan godt lese den i sin helhet, men her følger i hvert fall en norsk gjengivelse av innholdet. Eksemplene i artikkelen er riktig nok matematiske simuleringer, men likevel så gir de et godt bilde av hvordan sosial distansering fungerer. Vi tar utgangspunkt i en tenkt sykdom som er ganske enkel sammenlignet med covid-19. Hver gang en frisk person kommer i kontakt med en syk person, så vil den friske også bli syk. Og som vi ser her, i en populasjon på bare 5 mennesker, så går det jo ganske kort tid før alle blir smittet og alle blir syke. Men i den virkelige verden så er det jo litt annerledes. Etter at man har blitt smittet og syk, så blir man jo frisk igjen. Men en befolkning på 5 er jo ikke sannsynlig. La oss nå se på en figur som viser hva som skjer hvis vi har en større befolkning, her illustrert med 200 mennesker. Og vi ser her at de friske raskt blir smittet, og de aller fleste blir syke, og etter hvert blir de friske igjen. Og legg spesielt merke til den kurven som er på toppen, hvordan den brune kurven først stiger, når en topp, og etter hvert som folk igjen blir friske, så går den ned igjen. Og når det gjelder koronaviruset, så er det jo denne situasjonen vi vil unngå. Vi vil ikke at veldig mange skal bli syke på en gang, for da blir sykehusene overbelastet. Så da finnes det forskjellige strategier for å begrense og bremse smitten. I Kina for eksempel, så gikk de jo for en fullstendig lockdown av dette området som utbruddet hadde sitt opphav i, altså Hubei-provinsen. Og la oss nå se på denne figuren her som viser hvordan det fungerte. Her ser vi at en del av befolkningen her er helt avstengt, og det fungerer jo, da holder smitten seg der. Men det som er at dette her er ikke en veldig realistisk måte å løse problemet på. Du kan ikke holde store mengder innstengt innenfor et geografisk område. Folk må jo gå på jobb, de vil gjerne treffe familien sin, og etter hvert så må du åpne opp, og folk vil finne veien ut av disse lukkede områdene også. Og da sprer smitten seg igjen ut til resten av befolkningen. Det er ikke det at en fullstendig lockdown ikke fungerer som prinsipp, men i praksis så viser det seg å være vanskelig, fordi vi mennesker, vi er ikke mulig å låse på et sted over lengre tid. Så har man de metodene som er brukt her i Europa på ulike måter, nemlig sosial distansering, hvor man prøver å få folk til å være hjemme, ikke omgås hverandre for mye, og at man ikke samler mange mennesker på et sted. Og denne simuleringen her, den viser hva som skjer hvis man får 3/4 av befolkningen til å distansere seg og isolere seg, mens man lar de andre 25% bevege seg. Og det vi ser her er at smitten foregår litt treigere, men det blir likevel ganske stor smittespredning i befolkningen etter hvert. Så selv om 75% praktiserer sosial distansering, så vil det bli ganske mange som blir syke, men man får trukket det litt over tid, og kanskje får helsevesenet tid til å behandle de kritisk syke på sykehusene. Men så kan man ha en strengere sosial distansering, for eksempel at veldig få mennesker får lov til å bevege seg ut i samfunnet. Kanskje bare de som strengt tatt må, for eksempel helsearbeidere eller andre som jobber med beredskap på annen måte i samfunnet, altså de som har samfunnskritiske jobber, og at alle andre holder seg hjemme og unngår områder hvor det er andre mennesker. Og det er illustrert ved denne figuren her. Her er det bare 1 av 8 som får lov til å bevege seg. Alle andre må være sosialt distansert, og da ser vi at det går mye, mye lengre tid før smitten sprer seg. Det er noen som blir syke her også, men det tar bare mye lengre tid, og helsevesenet får god tid til å behandle de som trenger behandling på sykehuset, uten at kapasiteten sprenges. Men som vi også ser her da, det er jo at den brune kurven, den stopper jo bare helt til høyre der. Vi vet ikke hvor lang tid dette kommer til å fortsette med denne taktikken her. Stilt sammen så viser disse 4 figurene her hvordan smitten i et samfunn vil skje, avhengig av hvilken taktikk man velger. Hvis man ikke gjør noe som helst, så ser man her øverst til venstre, da vil veldig mange bli syke veldig fort. Vi får en eksponentiell vekst, og kapasiteten til helsevesenet blir sprengt. Den andre figuren oppe til høyre, den viser
det man prøvde i Kina, nemlig å isolere befolkningen helt. Det fungerer til å begynne med, men etter hvert så klarer man ikke å opprettholde dette strenge regimet her, og smitten brer seg gradvis over i resten av befolkningen også. De to nederste figurene, de representerer jo de litt ulike taktikkene som man har valgt her i Europa i forskjellige land, altså ulike grader av sosial distansering. Den figuren nederst til venstre er kanskje den man har valgt i Sverige, hvor det er noe restriksjoner, men ikke så strenge som vi har her i Norge, som kanskje representerer det vi ser helt til høyre her. Og vi ser at begge disse to strategiene, de fungerer jo, kapasiteten til helsevesenet blir ikke sprengt, og man får behandlet de pasientene som trenger behandling. Men hvor lang tid selve epidemien varer, vil jo variere avhengig av hvilken taktikk man velger. Og hvilken taktikk man velger, det blir jo et politisk og etisk spørsmål, hvor man må ta inn både faktorer som helse og samfunnsnytte og økonomi.